bastard pølsefyr. Pass på, bikkja di. Ser du den valpen der? Er du helt alene? Det er til Tina. Tina! Den aller første hunden på Nordpolen. Buongiorno. Mitt navn er Roald Amundsen. Polfar. Ja. Jeg vil reise til Nordpolen. Du vil at jeg skal bygge et luftskip som skal fly til Nordpolen. Og du må være med. Nå vil jeg frakte luftskipet fra Roma til Svalbard, og på Svalbard stiger jeg ombord. Tusen takk for at du vil ha meg med på dette. Ja, ja, takk, takk selv. Du har med hunden, ser jeg. Ja, selvfølgelig. Dette blir da starten på den strabasiøse ekspedisjonen til Nordpolen. Burde vi ikke tenke på å snu? Dette ser ikke bra ut. Er her på isen. Hallo! Se filmen om Titina på kino i oktober.